Kritikken fortsetter å hagle over regjeringen for manglende satsing på bekjempelse av kriminelle nettverk. Etter at forslaget til statsbudsjett for kommende år ble lagt frem, har politiet varslet kutt, og Kripos sier at de kun har ressurser til å gå etter 40 av de rundt 100 kriminelle nettverkene som de kjenner til i Norge, skrev Aftenposten forleden. Kjetil Tunhold, du er avsnittsleder ved organisert kriminalitet i Kripos. Hva slags trussel utgjør disse kriminelle nettverkene? De utgjør en stor trussel, og det er som du sier, det er rapportert inn 100 nettverk cirka, og det er de kjente nettverkene. Av de så er 40 vekta som en høy trussel. Vi ser at de har potensiale til å omsette store mengder narkotika blant annet, og de har et voldspotensiale i knytning til den narkotikavirksomheten de driver med. Og hvorfor klarer ikke Kripos å ha kontroll over alle? Altså, dette er ikke Kripos sin oppgave alene. Dette er noe vi må gjøre sammen med politidistrikter og andre særorgan. Og vi prioriterer selvfølgelig innenfor de rammene vi har, og vi prøver å gjøre det beste utifra de ressursene vi til enhver tid har til rådighet. Men så er dere ganske tydelige da, på at dere har ikke nok ressurser til det. Ja. Hva er det dere mangler? Nei, vi mangler både personale og vi mangler penger til å drifte den virksomheten vi har. Det å etterforske organisert kriminalitet, det er ganske ressurskrevende når man er i den spisse enden av det, for å si det sånn. Og jobbe med de etablerte nettverkene. Da sitter det gjerne bakmenn i utlandet som styrer aktivitetene, blant annet. Og dette er personer som på en måte er profesjonelle i den forstand at de på en måte skjuler sine spor. De prøver å gjøre alt for at vi ikke skal komme på sporet av dem. Og dette er også kriminalitet som ikke blir anmeldt. Altså vi må ut selv for å finne de straffbare forholdene som vi kan tiltale og eventuelt da straffeforfølge dem. Så når dere ikke får til det, hva får det å si for hvordan de kan operere og eventuelt vokse? Altså, vi klarer jo å ta unna noe, men vi klarer ikke å ta alt. Og det at vi klarer å ta noe er med på en måte å redusere aktiviteten til de andre, fordi at det er en oppdagelsesrisiko knyttet til det de holder på med. Og derfor er det også vi bedre stilt enn Sverige, fordi at vi har en større grad av kontroll og klarer å ta ut de større nettverkene før de blir for etablert. Nå har jo regjeringen lagt frem et budsjett. Hvor mye penger mener dere at dere trenger for å få bedre kontroll her? Jeg er ikke i en situasjon hvor jeg kan sitte og tallfeste det. Jeg bare sier det og understreker det som kom frem i den Aftenposten-artiklen. Jo mer penger og mer ressurser vi har, jo mer kan vi gjøre. Og hvordan mener dere da at regjeringen prioriterer internt i politibudsjettet i dette, eller justisbudsjettet? Ja, igjen, jeg overlater det til andre til å svare på det. Fra mitt ståsted så ser jeg det at jo mer vi gjør, jo mer klarer vi å forhindre at dette etablerer seg. Og jo mer vi gjør dette, jo mer klarer vi å hindre at vi skal komme i en situasjon som vi kanskje sammenligner oss med fra Sverige, for eksempel. Hvor godt opplever dere at dere blir lyttet til da? Nei. Altså, vi føler at vi blir lyttet til, men igjen, vi kunne gjort så mye mer hvis vi hadde fått anledning til det. Vi skal takke av deg, Kjetil Tunhold, for hverken du eller justisministeren ønsket å delta i en debatt med den andre. Takk skal du ha, så skal vi få inn nevnte justisministeren og Høyre i studio. Justisminister Emilie Enger Mehl, hvordan er det holdbart at flere titalls kriminelle nettverk får operere nærmest uten risiko på grunn av ressursmangel? Om de opererer nærmest uten risiko, vet jeg ikke om det er en riktig påstand, men det er jo ikke kontroll over den, da. Det er jo en kjensgjerning at kriminelle nettverk og organisert kriminalitet er en stor utfordring. Og så er det også en kjensgjerning at politiet er i en veldig presset situasjon nå, mye på grunn av kostnadsveksten som fulgte etter krigen i Ukraina, og strømprisene som også har slått inn i politiet. Det er jo bakgrunnen for at regjeringen har prioritert politiet høyt i budsjettet vi har foreslått for 2024, med 2 milliarder mer til både dekke kostnadsvekst og også kunne satse mer på økonomisk kriminalitet som har en side til dette, ungdomskriminalitet som er noe gjengene bruker til rekruttering. Men her, altså disse tallene da, at de har ressurser til å gå etter 40 av de 100 kriminelle nettverkene, hvordan er det holdbart? Sånn som jeg har hørt Kripos-sjefen, så er jo det også et uttrykk for at Kripos i større grad klarer å oppdage nettverkene som kanskje har vært der hele tiden. Så det er positivt det her da, eller? Det er positivt at vi har oversikt over kriminelle nettverk som opererer i Norge. Det er jo veldig viktig for både regjeringen og politiet at ikke vi kommer dit hvor Sverige er, og det er vi heldigvis langt unna, og jeg hører jo det blir sagt her at vi har en helt annen kontroll i Norge enn i Sverige. Og så er det sånn at, vi er et åpent samfunn hvor det alltid er noen som ønsker å utnytte sårbarhetene våre, og
og det vil være et utømmelig behov for kriminalitetsbekjempelse også på dette området. Men nå var det sånn at Kripos, Politidirektoratet, Riksadvokaten, Politiets Fellesforbund, alle har kritisert prioriteringene i det nye statsbudsjettet, også internt i justissektoren. Varsellampene blinker, sier de. Dette er ganske uvanlig kritikk. Hvorfor tar du det ikke mer alvorlig? Jeg tror egentlig det viser bredden i politiets oppdrag og bredden i hva de skal gjøre, fordi det vi har prioritert i budsjettet, det er jo penger til politidistriktene, det er penger til vold og overgrep mot barn og vold i nære relasjoner, det er penger til økonomisk kriminalitet. I tillegg så er det en rekke tiltak som ikke handler om penger, som er veldig viktig. Det er for eksempel at vi har lagt fram innstramminger i ungdomsstraffen, at vi skal legge fram en stortingsmelding om organisert kriminalitet og kriminelle nettverk, hvor inndragning av kriminelt utbytte blir veldig viktig. Så dette er jo et veldig sammensatt bilde, og jeg tror alle deler av politiet føler nå at de er presset og trenger mer penger. Jo, men politidirektoratet peker på kriminelle nettverk som den største trusselen mot det norske samfunnet, og når de og Kripos og andre sier at organisert kriminalitet nedprioriteres på bekostning av andre områder som nye politikontor, vet ikke hva de snakker om da, eller? Jeg tror i hvert fall at det er en feil framstilling av statsbudsjettet for 2024, hvis man mener at det er sånn at de områdene som vi prioriterer, for eksempel politidistriktene, vold og overgrep, økonomisk kriminalitet, ikke er viktig, så er det en ærlig sak, men jeg mener jo at det er viktig. Og så har vi også prioritert 1,5 milliard til å møte kostnadsveksten, for det vet jeg er krevende for politiet, og det er viktig for oss at politi og beredskap er høyt prioritert. Det er for å holde på det nivået som er i dag, da, mer eller mindre. Ja, og vi hadde jo risikert hvis vi ikke hadde prioritert å legge inn penger til kostnadsveksten, at man måtte skjære ned ytterligere, så det er kjempeviktig, og dette er jo noe som hele offentlig sektor kjenner på nå, ikke bare politiet, men også andre deler. Sveinung Stensland, du er justispolitisk talsperson i Høyre og har også prioritert prioriteringene, men som vi hører, alle er presset. Hvor skulle dere tatt penger fra? Vi vil i alle fall kutte ut en del av de nye satsningene som kommer, som opppekes på i Aftenposten-oppslaget som vi har diskuteret, nemlig nye politikontor, nye passkontor, ny utdannelse i Alta, en helt unødvendig flytting av Økokrim sitt bedragerisenter til Gjøvik, som i sum blir ganske mye penger. Men det som jeg hører er jo et politi som har kontroll nå, men de beskriver at de har ikke kontroll over utviklingen, og da må vi sette det i stand til det. Et eksempel, når du snakker med politifolk som er ute på patrulje i Oslo, så kommer det noen gjengmedlemmer og banker på ruta og spør politiet hvem som har gitt de tillatelse til å være her. Altså det er en utvikling vi ser nå som er dramatisk. Og det er vel ikke et pengespørsmål nei, som sånn? Nei, men det beskriver jo en utvikling som er ganske dramatisk, og det må vi faktisk også se på hvordan en driver politikken. Og klart Senterpartiet gikk til valg på en del ting, og de gjennomfører det, men vår kritikk går jo på at de ikke låner øyre til utviklingen og ikke hører på det som kommer fra POD. Og det står jo svart på hvitt fra Mehls egne folk ute i tjenesten at noe av det de nå foreslår står i veien for utviklingen av politiet, og det er også et budsjett uten retning. Så får vi i Stortinget se hva vi kan gjøre med det. Ja, men svar på akkurat det, Mehl, som også går på disse prioriteringene da. Jeg mener jo at det er helt riktig å prioritere de tingene jeg allerede har nevnt, og så for eksempel når det gjelder nye polititjenestesteder, så er det jo, hele poenget med det er jo at politiet skal være ute og jobbe forebyggende mot barn og unge, ikke bare være et blålyspoliti som kommer kjørende når det har skjedd noe, men også kan være der i forkant og forebygge. Høyre ønsker seg et blålyspoliti som er sentralisert, det mener jeg er feil retning å gå i. Og i Oslo for eksempel, så var det lagt opp til fra Høyre sin side at man bare skulle på Oslo Øst ha en sentralisert politistasjon. Vi mener at vi også burde å ha en politistasjon på Mortensrud med fast tilstedeværelse, som kan være der for lokalsamfunnet i hverdagen. Derfor etablerer vi det. Vi etablerer på Nesodden, mange andre steder i Norge, hvor vi mener at folk også trenger en nærhet, fordi det er så forebyggende. Og forebygging, det er sånn vanskelig ting å bruke penger på det, fordi at alle ser det når det går galt. Alle ser det når politibilen kommer kjørende med blålys, men forebygging får vi kanskje aldri vite at det var riktig å prioritere. Fordi vi unngår at ungdommen blir rekruttert til kriminelle nettverk, for eksempel. En langsiktig investering, Stensland. Jo, vi er ikke mot forebygging, men det jeg hører her er en justisminister som ikke tar inn over seg kritikken fra politiet, men heller peker på Høyre, og forskjellen på Emilie Mehl og meg er at Emilie Mehl har hatt makt i 2 år til å styre politiet, utviklingen går i feil vei, kriminaliteten øker, antall politifolk går ned, og det er den utviklingen vi snakker om her, og da er det det vi må snakke om. Og for å ta det med blålyspoliti, det gjorde det litt rart da,
at politiet på Østlandet legger ned i gjengforebyggende enhet på Lillestrøm, blant annet fordi de må åpne nye politikontor. Og det er politikontorene, der er det stilt krav til 5 mann på jobb i løpet av uka, og det binder opp ressurser. Og det er jo nettopp de tilbakemeldingene vi får fra Politiets Fellesforbund, som jo ikke fikk komme her, og det er jo et litt sånn merkverdig... De prioriterte deg, sa jeg noe i stedet. Ja, de prioriterte meg med den begrunnelsen at Politiets Fellesforbund og Høyre, vi var ganske så samstemte. Det betyr jo fordi at vi har lyttet til politiet med. Jo, men... Og det er ikke snakket med blålyspoliti, men det snakker med et politi som blir bemannet og utrustet for å møte det kriminalitetsbildet vi ser, ja, for, og det handler også om å gi de nye virkemidler. For dere har jo ulike syn på hva, altså det har vi diskutert veldig mange ganger, dette med politistasjoner og så videre, men er du enig med at det dere prioriterer ikke nødvendigvis er det som hjelper mot organisert kriminalitet, altså disse gjengene? Jeg mener vi prioriterer det også. Vi har jo... Hvis du prioriterer alt, så prioriterer du vel strengt at ingenting. Men jeg synes jo ikke det er sånn at politiet kan slutte med for eksempel vold og overgrep fordi de skal prioritere kriminelle gjenger, eller at man skal slutte å legge beslag eller etterforske bedragerikriminalitet, som også kan ha en side til kriminelle gjenger. Det bare illustrerer hvor stort politiets oppdrag er. Og vi har de siste 2 årene hatt et utbrudd av en krig i vårt nærområde, som privatpersoner kjenner på, offentlig sektor kjenner på det, politiet kjenner også på det. Og at det høres noen ganger ut som at Høyre mener at politiet ikke skal være politisk debattert i det hele tatt, det mener jeg er feil. Politiet opptrer på vegne av staten. Det er myndighetsutøvelsen vår ute i lokalsamfunn, og det er viktig at de er til stede. Det vi ser i Sverige er jo i noen områder at politiet og offentlige tjenester nesten er helt fraværende fra enkelte bydeler. Man har trukket seg ut, man får ikke tilgang. Mm. Det mener jeg er det Høyre tar til ordet for, egentlig. Mens jeg mener vi må gå imot satt retning, og ha samfunnet til stede og trygghet for alle. Bare for å følge opp det, vi må egentlig slutte stensene, men altså, det var vel ikke sånn at politidirektoratet var like happy med alle deres reformer eller effektiviseringsreformer som kuttet i budsjettene? Det har ikke skjedd at Kripos og politidirektoratet går ut i samlet front sammen med Politiets Fellesforbund og roper krise på denne måten her. Den situasjonen og det bildet de tegner opp nå er helt oppsiktsvekkende, og da må vi lytte. Og nettopp krigen i Ukraina betyr jo virkelig at man må se på politikken. Og jeg diskuterer politikk hver dag. Jeg stiller opp i studio så ofte som jeg får lov til å komme. Du mener veldig ofte dette. At vi ikke skal blande oss i det politidirektoratet mener, og politiet er nå en gang et viktig område for regjeringen å prioritere, og det er viktig, og det har vi gjort hver gang, for eksempel også etter krigsutbruddet i Ukraina, så har de fått økte bevilgninger for å møte det. Pod, men vi må ikke gjøre dumme ting, og det er det en gjør. En gjør dumme ting en opprette kontorer i stedet for å opprette nye politipatruller. Da er vi tilbake på kontorene, så da sier jeg med god samvittighet tusen takk til dere for at dere var med. Kjetil Tunholt først, som jeg har takket av i stad, og Emilie Engelmel, som også er justisminister, og Sveinung Stensland fra Høyre.